Ifølge Sverre Saga så ble Sverre Sigurdsson, eller Kong Sverre, født i Norge rundt 1151 i Bergen. Men han vokste opp på Færøyene fra han var 5 år gammel. Sverre var sønn av Gunnhild, men det var biskopen Roe, broren til Unas, som var gift med Gunnhild, som oppdro Sverre slik at Sverre ble en prest. Årene gikk, og Gunnhild fortalte Sverre da han var 24 år gammel, at han var sønn av kong Sigurd den andre, Haraldsson Munn. Men dette var ikke sikkert, siden dette ikke kunne bevises eller motbevises på den tiden. Men uansett så vendte Sverre tilbake til Norge sommeren 1176 og hevde at han var sønn av den tidligere kongen Sigurd Munn. Da Sverre i 1176 ankom Norge, var landet preget av borgerkrig, og han oppdaget tidlig at det ikke fantes noe godt grunnlag for å danne en opprørsstyrke for å kapre tronen. Fortviler reiste han til Østergötland i Sverige, hvor han møtte en lokal leder ved navn Birger Brosa. Sverre fortalte Birger om sine planer om å hevde sin rett til tronen i Norge, men Birger var ikke særlig spesielt villig til å støtte Sverre, da han allerede ga sin støtte til en annen gruppe, nemlig Birkebeinerne. Birkebeinerne var på den tiden en gruppe fredløse opprørere som hadde søkt tilflukt i skogen. Deres ledende menn kom fra Trøndelag, men de hadde slått seg ned til i skogen ved grensen mellom Norge og Sverige. I Magnus Erlingssons historie, Heimskringla, sies det at birkebeinerne var voldsomme og veldig hensynsløse menn. Sverre tok selv kontakt med birkebeinerne og møtte de i Värmland. Birkebeinerne sto selv uten en høvding etter at Øystein Møyla falt i slaget på Re. 26 år gammel ble Sverre akseptert som høvding og kongsemne for birkebeinerne, og han viste seg etter hvert til å være en taktisk dyktig hærfører og ble etter kort tid hyllet som konge på Øreting sommeren 1177. Som leder for motstanden mot den daværende kongen ble han et samlende punkt for de opposisjonelle blant folket. Det skulle dog ta mange år før Sverre kunne sikre kongemakten. De første årene ble Sverre og birkebeinerne sett på som bråkmakere, og svært få hadde noe som helst tro på at de ville seire. Deres motstandere var kong Magnus Erlingsson og hans far Erling Skakke, som begge hadde kirkens støtte. Men under slaget på Kalveskinnet i Trondheim i 1179 seiret Sverre over Magnus Erlingsson, og hans far Erling Skakke falt i strid. Seieren ble et vendepunkt for Sverre og birkebeinernes kamp. Flere år og mange strider senere så falt til slutt kong Magnus og 2000 av hans menn under slaget ved Fimreite 5. juni 1184. Dette takket være Sverres taktiske metoder. Sverre Saga er den viktigste historiske kilden for Sverre Sigurdssons liv, og denne hadde han skrevet selv. Denne kilden er en sekundærkilde, for den er oversatt og skrevet om. I tillegg er denne kilden mindre pålitelig, siden den er skrevet av personen selv, da en kan overdrive og pynte på sannheten.